Dette til alle dere som bor der Namsen og Sandøla møtes. Til alle dere som kan kose dere på skisenter om vinteren og være med på laksefestivalen første helgen I august. Dette til alle I regionsenteret for Indre Namdal. Gratulerer! Utbyggingen av DAB Digital Radio har nå kommet til Grong med P4, P5 og et 20-tals andre kanaler. Sjekk radio.no for detaljer om når Digital Radio kommer der du bor.